Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Det er super tirsdag i dag. Ja, det er det. Velkommen til radioresepsjonen. Oi, nå holdt jeg på å miste stemmene etter at jeg gjorde det indianer-ropet, for det var nemlig jeg som gjorde det. Og jeg trodde det var sånn arabisk kvinnerop, jeg. Arabisk kvinnerop, ja. Altså at kvinner roper sånn når de er veldig glad. Ja, ja, det arabiske kvinner har det jo med å rope mye mer enn andre kvinner, både når de føler sorg og glede. Særlig sorg, det er stort sett det man får se på nyhetene, nesten aldri glede. Ja, nei, det var et indianerop, et indianerherrerop faktisk, ikke et arabisk kvinnerop. Ok. Ja. Vi startet med Franz Ferdinand med deres rocka-låt Know You Girls. Ja, hvordan er det med stilen til Franz Ferdinand? Kjører de fortsatt på denne gamle mod-stilen med bittesmå mopedhjelmer og trange litt korte bukser? Jeg har ikke sett de med hjelm ennå, men de har vel, altså, for jeg har bare sett musikkvideoer med de, jeg har aldri sett intervjuer med de. Nei. Jeg regner med at de hjelmene ligger bak kamera, så, eller så man ikke ser de. De ligger vel bak på knallerten, regner jeg med, festet med strikk og teip og det ene og det andre. Å, det er ikke knallert det jeg snakker om her, det er altså skutere, som er mods, altså knallert er noe. Jeg kjente ikke stilen inn og ut. Knallert er for altså, tjukke, litt eldre, alkoholiserte dansker. Ja, det er Er det bydelsoriginalen som kjører knallert til og fra butikken for å pante flasker og kjøpe nye store murere som man skal ha med seg hjem? Ja, utenfor Aarhus. Da har jeg forstått det. Da har du forstått det. En såkalt bydelsknallert. Men det er en moped, ikke sant? Altså, jeg hører her. Ja. Moped er moped, knallert er knallert, skuter er skuter. Ok, da vet ikke jeg hva knallert er. Nei, for knallert er knallert. Altså, knallert. Ok, la meg, altså, ja. Greit. Jeg har kanskje vært mest i Danmark av oss alle, og knallert er et veldig populært framkomstmiddel i Danmark, og det er en, altså, det er en litt avansert sykkel med motor. Åh, som pedal og motor og... Ja, du kan faktisk ha pedaler sånn tråkken i gang. Kan du tråkken i gang? Ja, det kan du med en knallert. Er det litt sånn, hvis du skulle laget en ny norsk såpeserie, ville du hatt en litt rar karakter som kjørte rundt i knallert? Jeg ville hatt en som... jeg ville castet en skuespiller som ikke hadde Down-syndrom, for det tror jeg kan være slitsom, altså de kan være litt slitsomme å jobbe med. Men som lå vippet? Nei, ikke så vippet, men som så ut som en med Down-syndrom, ja, sånn som han i Hotel Cæsar den gangen, vet du. Ja, riktig. Og han i De Nei, syv familiesagene. Ja. Og så ville jeg hatt han, fått han på en knallert, og så ville det blitt liksom sånn her, blitt en karakter som kanskje kunne åpnet julebord for Netcom eller noe sånt. Og bruker kommer han kommersielt, ja. Ja, så kommer han inn på knallerten sin, og så åpner han. Der er jeg julebordet til Netcom for å åpne! Åpnet! Ja. Da skal Øyvind Blunch slite med å få jobbe med sin figur, hva heter han? Fritjof, ja. Ja, men han er litt annen type igjen. Spørs litt hva du er ute etter når du har julebord, altså vil du ha den litt usympatiske hare og gærne motorsyklisten eller den søte, tilbakestående knallartisten? Ja, ikke sant. Okay. Har vi noen andre andre som har karakterer her i Norge som kjører motorkjører? Nei, nå kommer ikke jeg på noen sånn, men jeg kan flikke litt rundt omkring i hjernen min i løpet av neste... Det er kult, du skal flikke litt rundt i hjernen din neste par minutter og finne om det er noen andre som benytter seg av tohjulinger i karakter. Er det dagens SMS-tema? Kan du sende nei, inn det? Nei, det er ikke det. Nei, det er ikke det. Dagens SMS-tema, hvis vi skal kalle det det, er radioresepsjonens postkasse. Og det er jo en helt åpen postkasse. Åpen postkasse. Åpen postkasse. Der alle dere som hører på kan sende inn spørsmål, og så vil vi da svare så godt vi kan på disse spørsmålene som blir sendt inn. Ja, og vi oppfordrer jo lytteren til å sende inn synsebaserte spørsmål, og gjerne bare formulere det synsebasert, som mange jævlig spissfindige folk har klart å få det til å gjøre det. Ja. For eksempel sånn der, hva syns dere er hovedstaden i Østerrike? Ja. Ok, kult, syns vi. Og så svarer vi på det da. Ja. Jeg kan, hvis vi skal ha noen temaer i dag, så kan vi godt svare litt på helse og hygiene. Mm. Ok, men du, da tar du også tar deg av den psykiske biten av helse. Psykisk helse, helse. Okay. Altså, psykisk helse, helse og hygiene. Okay. Og også altså for eksempel i forbindelse med seksualaktiviteter, barebacking og så videre. Oi, for det vet jeg litt om, det kan jeg google. Jeg kan godt ta litt spørsmål, eller alt det som handler om NRK, EBU og neste års Grand Prix eller Grand Prix-finale, det kan jeg ta med. Jeg tar fisk, vilt og strandliv og grill, tar jeg.
Ja, men det er kult det. Jeg skal bare si SMS-adressen. Okay. Ja. 1987, kodeord er resepsjon. Og ikke RR, ikke bland dette med vår e-postadresse, som er rrkrøllalfa.nrk.no, for da kan du havne hos Reiseradion. Og hvem er det som vil havne hos Reiseradion? Når du ingen, egentlig sitter her på ferie. Ingen vil havne hos Reiseradion. Nei. Dessuten, det er masse innhold. Vi har produsert masse innhold i dag. Vi skal også ha kilekonkurranse mot slutten av sendingen. Det er du som skal i ilden. Yes. Ja, du skal under fingeren, sånn heter. Dette her er YouTube med deres fantastiske Magnificent. Takk for det. Sand! Som de ofte sier, har jeg lagt merke til på YouTube-konserter når de ferdig med sangene sine. Sand! Ja, gjør du det? Ja, jeg har lagt merke til det. Mm. Og derfor kunne jeg nå laget en, ja, en 10-minutters stand-up-rutine kun ut fra det der. Hvis du vil ha en stand-up-rutine eller nummer, så må du bare si fra Steinar, du skal få slippe til når som helst. Ja, jeg venter litt grann, okay. Hvis det er greit. Men det er kult, hvis du har materiale, så er det ikke noe i veien for at man kanskje en torsdag, når det nærmer seg helg, kan ta en runde med stand-up hvis man ønsker seg det. Ja, det går an også. Man har jo jobbet seg opp etter å ha vært her i radioresepsjonen i mange år, så hender det at det dukker opp et og annet stand-up-poeng som det går an å bruke. Mm. Og hvis man akkumulerer nok gode stand-up-poeng, så kan man ha en liten stand-up. Det er lov. Jeg tror at gjennom hvor lenge har vi holdt på, 3 år eller noe sånt, treårsperiode, så tror jeg man skulle klart å sette sammen i hvert fall en time og et kvarter stand-up-forestilling ut fra de poengene. Ja, altså, jeg har ikke fått til det egentlig. Man burde notere bedre når de gode stand-up-poengene kommer. Vi burde notere. Ikke bare ordspill. Men det er noen som har notert før sendingen her, vet ikke om det er du, Tore, som har skrevet sliten på en post-it-lapp. Nei, du, det var et annet program som har notert sliten. Ja. Ja. Det står bare sliten. Jeg tror kanskje det er den nyoppstartede Juntafil. Er det det som er sliten? Ja, for de har sliten allerede. Nei, de er klart, veldig sliten, altså. Det er litt rart, da. Mm. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og hvis jeg skal være helt bon ærlig, så har jeg ganske mye på... Ja, men så begynn du. Ja, men herregud, det har vært ikke noe som er mer moro enn å høre deg fortelle hva du har gjort. Jeg har en grensesprengende nyhet. Fantastisk. Og det er at min treningsveileder, min afghanske venn på Tøyen, han har avslørt, for han har jo da hørt at vi hadde denne konkurransen, vaskebrettkonkurransen, ja, det var for sixpack før 19. juni. Mm. Han sa at det blir umulig. Nei, så det lar seg ikke gjennomføre? Han sa det, fordi jeg skulka, jeg har ikke skulka treninga, men sånn i påsken og uka etter påske så var det litt sånn dårlig med trening. Og det mente han var avgjørende da, var liksom tungen på vektskålen. Nei, at det bare, ødela. Og så viste, i tillegg til å liksom gnide inn og si at jeg ikke kommer til å få sixpack før 19. juni, så viste han sin egen sixpack. Hvordan så den ut? Vet du hva? Han har vært sykemeldt i noen uker, men så sa han, når jeg er sykemeldt, da spiser jeg masse godteri og sånn, fordi han vet at han kan få sixpack når som helst. Men alle som driver sitt eget treningsstudio må vel kunne få sixpack når som helst? De bør ha sixpack. Ja. Ellers er det ikke noe vits i å drive treningsstudio. Nei. Jeg er litt sjokkert, litt skuffet nå, for jeg trodde dere var blitt så god venner. Du har jo fått en nøkkel til treningsstudio, han sa alt, kan komme og gå når du vil, og så sier han dette for en kalddusj. Ja, det stemmer det, Børte. Det er litt av en kalddusj, ja. Mm-hmm. Men hadde du virkelig trodd at det skulle la seg gjennomføre? Nei, jeg hadde vel egentlig ikke. Jeg får to ganger, jeg har heller ikke trodd det. Men han mente at til neste år, da kan du få sixpack. Ja, fantastisk. Men i tillegg til det så spiste jeg en såkalt sommermiddag. Nei, betyr... potetsalat og stekt sommerkotelett. Nei, ikke stekt kjøtt. Nei. Kokt kjøtt sommerskinke heter det. Jeg lagde min egen potetsalat, det er helt korrekt, Mando Tore. Og en kesambasert potetsalat. Oi! Ja, ikke herrekesam, men bare en ren. En kommer til en lett variant av kesam nå, som jeg lagde potetsalat av, og den oppskriften kommer jeg til å legge ut på våre nettsider i løpet av 2-3 døgn. Så det er bare å glede seg til den, for det er en nydelig potetsalat, og også relativt sunn. Nei. Så er det noe mer jeg bør nevne? Nei, der er jeg ferdig. Ja. Ja. Jeg kan fortelle hva jeg gjorde. Etter at jeg var ferdig på jobben, så kjørte jeg hjem, og satte meg ned sånn som jeg gjorde i gamle dager, og så rett framfor meg en ganske god stund. Gjør du det? Tenker du, eller hva ser du ut i lufta? Nei, jeg tenker ikke så mye. Tenking, du kobler helt ut? Ja, for tenking, det gjør jeg på jobben, ikke sant? Her, det er her alle de gode refleksjonene skal frem. Her er alle tingene jeg har vurdert og sett med skråblikk gjennom det siste døgnet. Ja, litt sånn at du lander.
Ja, du kan godt si at jeg lander, setter meg ned og lander, og så dro jeg på fotballtrening etterpå, som var sesongens aller siste før fotballlaget tar sommerferie. Og ja, jeg putta et par ganger, det skal være sagt, både på hodet og med foten. Oi, både fot og hodeputt? Ja, og med venstre foten, bare så det også er nevnt. Er det altså, jeg, når jeg, mye flaks? Mye flaks når du skårer med venstre foten. Altså, jeg vet jo at rutinerte, profesjonelle fotballspillere kan bruke begge føttene til ja, å skåre mål med. Men jeg tror aldri jeg har en gang tenkt tanken på å bruke venstre foten til noe som helst når det gjelder fotball. Er det litt sånn, de få gangene i livet du har kommet opp på venstre ving, og tenkt at du bare skal klinen inn med venstre foten, så har du bare jeg lar den bare gå utover dørlinja og så tar vi den neste gang. Ja, eventuelt har jeg prøvd å stoppe den uten hell. Ja, men for en fantastisk dag, Tore. Du, når som helst, når som helst. Bjørte Paulus. Jeg vil legge til at jeg er venstre beint, så jeg klarer ikke å spille sparke med høyre. Du er, vet du hva, du er altså dette visste jo de aller, aller fleste, men du er litt av en raring. Ja, altså, du er et enigma av et menneske. Du er høyrehent, men du holder da altså kniv og gaffel andre vei. Ja. Og så er du venstre beint. Ja. For en sjuk fyr du er. Ja. Så du skyter straffe for eksempel med venstre. Oh yes, ja, det gjør jeg. Når du skyter straffe. Når skyter straffe. Ja, det er sjeldent. Det er lett. Du får nesten aldri straffe, eller? Nei. Men det er vel ikke sånn at når andre blir felt, så er ikke du den som er først frem på med å si jeg tar den straffa? Nei, og jeg spiller jo knapt fotball, og om noen får straffe, så blir jeg jo heller ikke oppringt og spurt om jeg kan komme og ta den straffen. Der har vi et av de stand-up-poengene som vi kan skrive ned, og i løpet av 3 år så kan vi lage en stand-up-forskning. Det er for den eldste delen av målgruppen da. Ja. Bjørte, har du opplevd noe? Ja, det har jeg kort. Jeg spiste stekt laks og ris. Mens jeg så, du stekte sushien du kjøpte? Eller? Nei, det gjorde jeg ikke. Det var ikke sushi. Dette var hjemmebakt fra grunn av. Eller laksen var kjøpt ferdig og frosset i pakken. Og så jeg en og en halv episode av en splitter ny tv-serie som jeg har gått innkjøpet, som heter Sleeping Cell, som da handler om da en FBI, jeg tror det var FBI eller CIA-agent, som har infiltrert en sånn fanatisk... Altså, FBI og CIA, det er ikke hip som happ. Nei, men... Altså, CIA er internasjonalt, FBI er liksom... Og så går det an å være konsekvent når du sier FBI og CIA. Jeg synes jeg du burde si CIA, eventuelt. Det skal jeg si, sier ja. Anbefaler du denne serien? Jeg foreløper ikke på det hotteste, men det virker ganske spennende. Men det er litt tidlig å komme noen anmeldelser bare til halvannen episode. Ja, det kan man nesten ikke gjøre. Selv om mange norske anmelder serier, norske serier ut fra første episode. Ja, det går ikke an. Det kan jeg ikke være med på. Ja. Jeg regner med at vi får mer oppdateringer til hvert om denne serien, Bjørte. Det skal du få. Dette er Turbo Neger. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Yes! Au! Yes! Super tirsdag. Super tirsdag, Tore. Super tirsdag. Tinted Windows var dette. Kind of a Girl. En rockesang det, med altså sotede glass. Mm. Eller sotede vinduer heter det at tinted, betyr Tinted Windows. Det funker ikke så bra på norsk, synes jeg. Nei, det gjør det ikke. Men du skjønner liksom hvor de ønsker å være på en måte. Hva slags band det vil være. De er sånn sotede vinduerband. Ja, litt sånn at de har tatueringer på halsen og solbriller på huet, og så går de ut av limousinen og inn på nattklubben. Ja. Det er det bildet jeg får når jeg tenker på sotede glass og hører denne musikken. Ja. Men jeg så en sånn politidokumentar på Discovery hjertelig tusen takk, der politiet stoppte noen sånne halvkriminelle, og sa at de måtte sette bilen fra seg fordi de hadde sota vinduer, for det var ikke lov å ha det. Nei. Det var det sånn derfor de var halvkriminelle, eller var de halvkriminelle ellers? Kan politiet gjøre noe når folk er halvkriminelle? Nei, jeg vet, de så litt sånn mistenkelig ut. De så mistenkelig ut. Ja. Men mistenkt for å være halvkriminelle? Ja. Jeg husker ikke så detaljert fra den dokumentaren. Ja. Men jeg hanger opp med det at politiet skal ha en ledning til å se inn i bilen til enhver tid. Ja, fordi de kan skjule våpen og sånn, drive-by-shootings og sånn. Just. Jeg tror det er noen regler for sotede vinduer også i Norge. Kan du du som nettopp? Kan de du? Nei, kan jeg du? Jeg mener det. Jeg kan ikke helt, altså, jeg har ikke vært og slått opp i Norges lover for å finne ut... Nei, men tenk deg, så lenge siden du tok lappen... Stil meg spørsmål, da. Kan du det, du? Jeg mener jo bestemt at reglene er at det er lov å sote bakvinduene, og det bakerste vinduet, men ikke de på sidene foran, og helt foran. Det er noe sånt. Jeg tror det er. Ja, det er det du tror! Men jeg så faktisk der hvor jeg bor,
så er det mange biler parkert utenfor. Fantastisk. For jeg bor nemlig ikke langt ut på Vidar, jeg bor i Oslo. Ja. Og da er det veldig populært av, altså for østeuropeiske håndverkere å ha en stor varebil, og så har du sotet vinduer bak, og så sover du der og lever der. Så deilig. Det høres litt deilig ut. Ja. I en liten periode, kanskje. Ja. Men da så jeg da en jeg tror det var en polakk, jeg så i hvert fall pull på bilen hans, og han sov da bak i sin Ford Transit. Ja. Det var litt koselig å se. Ja, det er koselig for et par netter. Men er det sånn at alle polakker reiser til Norge for å tjene penger for så å dra tilbake til hjemlandet og leve som grever, eller er det slik at noen polakker også drar hit for å ha det kult mens de er her? Liksom alle lever liksom på, liksom bare gleder seg til å komme hjem fra dette forferdelige landet hvor de tjener så fryktelig mye penger. Ja. Nei, jeg vet ikke. Men det, så må jo da være noen av, i og med at det er så mange polakker drar til Norge, så må det jo være noen som drar til Polen også, og tjener kolossalt mye penger og drar hjem til sitt land igjen og lever som grever der. Enda fattigere land enn Polen. Enda fattigere land enn Polen, ja. Altså Sudan, liksom? Kanskje. Sudanesiske håndverkere som bygger flislegebad og sånn. Ikke sant? Jeg tror dette har noe med EØS å gjøre, at polakker kan få lov til å komme til Norge. Sudanere kommer ikke så lett til Polen som men det polakker kommer den til. Den afrikanske union, har den en tilsvarende avtale, slik som EU og EØS? Ja, det skal jeg være meget forsiktig når jeg uttaler meg om utenriks. Jeg vil anta at de har en eller annen form for ordning der folk fra Eritrea kan besøke Kongo. Ta et oppdrag der. AU heter det sikkert, ja. Det heter den afrikanske union. Ja, så jeg antar det. Jeg skulle tro hvis du først har laget en union, så må du ha noen fordeler. Ja. Husk da, folkens, at Afrika, det er ikke et land, det er en verdensdel. Eller en union, som jeg ikke vil ha. Vi skal snart få høre et innslag som, ja, vi skal høre et utdrag fra noe som som går på AM-båndet, vanligvis. Det fikk du sagt det? Ja. Ja, det går altså på AM-båndet. Ja. Fortell litt. Det er, der har jo jeg og Tore det bærbare, så, hva heter det program? Tore og Bjartes bærbare fredagsparti. Ja. 6 timer, men det følger jo ikke hele uken. I tillegg så har jeg et lengre spesialshow som bare tar for seg underbuksehumor. Ja. Så kødd er det kødd? Nei, det er ikke kødd, det er fakta. Det er jo den raskeste voksende type humor i hvert fall her i landet, vet jeg. Ja, jeg tror det er i Vesten. Så jeg har klippt ut høydepunkter ifra det 80 timers underbuksehumorshowet som jeg har på AM-båndet. Hva heter det? Bjarte Perl Kjøstheims bærbare underbuksehumorshow? Ja, sånn okay. At denne kortsekvensen her heter underbuksehumorspesial. Og alt dette, altså det utdraget, altså det blir som en reklame da for AM-båndet. Ja. Skal du få høre etter The Killers og deres, ja, en av deres aller største hits. Human. Så aldri så lite velkommen til radioresepsjons underbuksehumor spesial. Ja, kvaliteten på underbuksene rundt om i verden har med året blitt stadig så mye bedre. Men går det an å si det samme om underbuksehumoren? Vel, det blir opp til deg og deg og deg og deg og deg og deg å svare på. Det som er klinkende kokos klart er at min sidekick Lise Fjellstad, hun elsker underbuksehumor, eller hva? Nei, jeg synes det er helt på trynet. Men jeg synes det er uforskammelt, jeg synes det er dumt, og jeg synes det er en manneting. Ok! Han Eminem der, han er ute med en ny plate. Og tror du ikke han har tatt seg tid til å få med seg litt grann, så det er underbuksehumor på en av rapsangene sine. Hør bare her! Don't try to deny it, baby, I'm the only one for you. Damn girl, I'm beginning... kanskje ikke så dritlett å høre hva som egentlig skjedde der. Men hvis at jeg skrur opp volymet på Maximus, så skal det vel ikke være til å ta feil av. Hør for hekken, hør! Baby, I'm the only one for you. Damn girl, I'm beginning... Apropos sprø, her er komifiguren Bjarne Rumpenes tilbake igjen. Han som da brenner i underbuksene på. Og i dag så ringer han en tulletelefon, eller en såkalt kiddingtelefon, om du vil. Hallo, du har kommet til nødtelefon 113. Hallo, ja. Det er Bjarne Rumpenes som ringer. Ja, hva kan jeg stå til tjeneste med i dag? Du, det brenner i underbuksa mi. Ja, da får du vel ta av den underbuksa, da. Var det løye, eller Lisa? Nei, jeg synes det er helt på trynet. Jeg synes det er... uforskammelt. Jeg synes det er dumt.
Underbuksehumoren er jo den raskest voksende humoren i både Norge, og så det er ganske så stor sjanse for at jeg er tilbake igjen med en splitter så nye utgave av Underbuksehumor spesial. Inntil dess takker jeg så aldri så mye for meg der. Her. Samtidskunst på slutten av denne nydelige sangen fra Hockey. Too Fake heter sangen altså. På en straight pop-låt så ville man klippt bort det siste der. Ja, ja, det spørs litt hvor kul plateselskap-representanten din er. Hvis han sier sånn der, faen gutt, gjør hva dere vil. Jeg driter i det. Jeg tror på dere. Ja, jeg stoler på deres kreative dømmekraft. Det er kult hvis de gir bandet så frie hender som du, som du sier der. Det heter frie tøyler, hender. Er det, altså. Det er noe annet, ja. Det er sikkert sånn at man... Har du noen mening om dette temaet egentlig? Nei, jeg glemte det. Men du ville være helt enig at det er digg, altså man, selv om man får en bra platekontrakt, og et sted, et stort selskap, og litt kjip plateselskap-representant, så ville jeg heller hatt en litt dårligere plateselskap, og en litt sånn mer frie tøyler-aktig type i selskapet. Jeg føler at han Tylden, hvis hockey var gitt ut på Tylden, så tror jeg han hadde bare sagt, altså hvis dere tror det er kul, på slutten, så vær så god, gjør det. Ja, så straight forward, altså. Men nå skal vi videre, hva? Ja! Post! Ja, da var vi i gang med radioresepsjonens spalte, der vi tar imot både sms og e-post, og så vanlig post i en kasse, og så leser vi opp det, og så kommenterer vi det, og svarer på det, da spørsmålet som kommer inn. Yep. Og har du, Tore, for eksempel fått inn et spørsmål som du liker, å, eller som du kunne tenke deg å svare på? Ja, det kan jeg godt gjøre, og det, jeg skal begynne med en e-post som har kommet inn til oss, og den er sendt inn fra Kong Eirik den Skinnhellige. Hei. Hei, Kong Erik. Han syns, jeg vet ikke hva han syns, men han skriver i hvert fall, hvem syns dere bør være programledere for Melodi Grand Prix neste år? Han foretrekker mann og kvinne, tenker han her. Forsiden av Dagbladet Dag viser at, eller Dagbladet Nett hadde, hadde en undersøkelse i går. Høyst uvitenskapelig undersøkelse. Ja, selvfølgelig. De ønsker, altså, men da leserne til Dagbladet Nett vil at Thomas og Harald fra Senkveld det er ingen dum idé. Skal lede Grand Prix. Jeg synes det er en dum idé. Det blir for sirumpa, tror jeg. Altså. Man må styre det mer med jernhånd. Og jeg så jo at Hans-Wilhelm Steinfeld, han hadde åpenbart noen ønsker om å være med i Grand Prix-redaksjonen. Steinfeld? Ja, Steinfeld og Anne Lindmo, for eksempel, det kunne funke. Jeg synes faktisk at Steinfeld, han kunne være sånn en kommentator, sånn som Synnøve Svarbø gjorde i... Hæ? Svarbø? Ja, nei, det er riktig. Ja, gjorde det. Det tror jeg har vært kult. Ja. Ja. Men jeg synes, forrige gang vi hadde finale her i Norge, så var det jo Ingvild Bryn og Morten Harket som var programledere. Det synes jeg fungerte ganske bra. Altså, en litt seriøs nyhetsanker, en lettbeint popartist, litt aldrende. Hva om man bare tar liksom samme oppskriften, at man får Magne Furholmen og Nina Oving, for eksempel. Ja, eventuelt Paul Voktor Savoy og Christian Borch. Men du kunne ha Lene Malin og Kåre Conradi også. Men de har jo ikke, er vel ikke nyhetsanker og... Han ser faktisk litt nyhetsanker ut, Gordon Radi. Han gjør. Da har du rett i, Bjørn. Ja, hvis han jobber som nyhetsanker nå i et år fremover, så kan... Ja, jeg synes at det kan, jeg synes, hvis man skal være på popkomet og nyhetsanker, så synes jeg også at Paul T. Jørgensen og Simone fra Disan har... I hvert fall ikke sang du å se på TV. Ja, men da må han barbere huet sitt. Han må barbere huet sitt, og så må han få seg det ekstra fettlaget han har utenpå det trollaktige fjeset. Populært kalt sminke. Ja, er det det der? Ja. Jeg synes det ser ut som de har smørt han inn med smult i fjeset, men det er kanskje et av triksene de bruker der borte i Bergen. Det er Bergen også. Jeg tror han skal gå over til linser, eller... Ja, han har veldig humoristiske briller, selv om de kanskje ikke er ment humoristiske. Han har så gamle doktorbriller. Han er gammel doktor. Jeg har sett flere debattinnlegg på internett, der flere foreslår at vi skulle vært hoster for dette. Men hallo, tenk deg så rotet og jævlig det hadde blitt. Jeg hadde stått der gjennom det, Tore hadde stått der sur som en padde, og Bjørte hadde vært nervøs.
Men ikke stokkere. Gått i koma. Nei, du hadde ramlet. Ja, det ramlet, du. Ja. Så det er ikke et alternativ. Nei, hold opp, altså. Spar meg. Men har han gjort dere opp noen tanker om hvor det skulle arrangeres? Jeg synes det skulle vært i Holmlia kirke, for det er en av de fineste byggverkene vi har på Oslo Øst, og jeg synes Oslo Øst, i likhet med hele distrikts-Norge, får alt for lite oppmerksomhet. Jeg synes det er alltid bare Hamar og Trondheim og Bergen som sutter og klager året rundt. Nå synes jeg Holmlia skal ta tak og mot i seg og arrangere dette Grand Prix. Holmlia kirke er altså foreslått. Vi går videre til et nytt spørsmål. Ja. Jeg har et her fra Paul, som er tatt med keisersnitt for snart 30 år siden. Da har du er vel symmetrisk og flott, tenker jeg, Paul. Uansett, han skriver her, hvis man er på grillfest på en nudistrand, det er ikke sånn at han skal, men det er hvis da. Tenk tilfelle, hvis man skal på grillfest på en nudistrand, hvordan unngå ulykker med sprutende stekefett? Hilsen Paul, tatt med keisersnitt og så videre. Mm. Det er jo et problem det der, for man skal jo, det virker som nudister vil være så nakne som mulig, borte fra sandaler, rumpetaske, caps, solbriller, øredobber, nøkkelknippe og alt det grann der. Ja. Så vil de vil i hvert fall vise frem kjønnsorganene til hverandre, og ræva til hverandre opp tids. Det er det de ønsker. Så du kan jo eventuelt ta på deg et gjennomsiktig forkle, så at du ikke får stekefett på pikken din, og så... Da får du vist fram pungen og hele salaten, og uten å få stekefett på kukk og balla. Du kan eventuelt, hvis du har et lite lommetørkle, eller bare sånn tørkehåndkle, og bare legge over salaten, var det du kalte det? Ja, men da ser du ikke pikken, da! Jeg synes at man kan prøve å smøre inn skrittet sitt med det samme som Paul T. Jørgensen smører inn fjeset sitt med før han går på sending. Så tror jeg det er ganske forskånet mot det meste altså, som spruter. Ja. Da tenker jeg på det som kom fra grillen. Tenk på stekfett, ja. Mm-hmm. Det er nesten litt rart, men vi rekker vel ikke ett spørsmål til før vi tar denne sangen? Nei, det gjør vi ikke. Dette her er en gruppe fra Tønsberg. De kaller seg noe så rart som Seimen. Skulle kanskje tro de lagde lettbeint underholdningssirkusmusikk. Det gjør de ikke. Feil. Depressiv, litt mytisk rock er dette. Og låta jo, den heter Metropolis. Som jo Tønsberg ikke er. Det er det ikke. Post. Radioresepsjons postkasse. Ja, og det er postkassen vi holder på med. Og jenter, har dere funnet fram noen gode spørsmål? Ja, jeg tror jeg har funnet fram et ganske bra et som kom fra Petter. Han spør... Hello, Pete. Hello. Hvilket u-land ville dere aller helst vært født og oppvokst i? Ja, og da mener jeg, hvis jeg kan få svare først, hvis jeg først skulle vært født i et u-land, så skulle jeg vært skikkelig u-landsfyr. Mm. Altså, jeg skulle vært en liten, sort gutt med fluer i ansiktet og en stor oppblåst mage av en eller annen mangelsykdom som jeg har dratt på meg. Jeg skal bo i en jordhytte sammen med moren min og alle brødrene mine, også en søster. Men faren din er død av AIDS. Han er dessverre død av AIDS. Og hvor er dette? Penser vi oss inn mot av de afrikanske kontinentene nå? Ja, Etiopia, mulig. Ja, Etiopia, eller noe, jeg vet ikke hvor det er aller verst, dessverre. Ja. Det skulle jeg ønske jeg visste. Det føler jeg er liksom riktig å vite for en rik hvit mann. Mm. Jeg er ikke så rik, rikt nok, men... Forhold til de sier det her, så. Men jeg er veldig hvit. Jeg er en av de hvite, Norges hviteste. Men i hvert fall, så et av de aller verste landene der nede, så vi opplever hvordan det var. Ja, for, nå synes jeg det var, jeg ble litt sånn, fikk litt dårlig i smak i kjeften av å snakke så lettbeint om Etiopia, som da sliter med de problemene de gjør. Jeg vet ikke. Men han må nesten få svare på spørsmål også. Ja. Jeg holder en knapp på, hva heter det som er så flott? Når man tenker på Afrika, så er alt så flott. Det er hvor det er masse... Sør-Afrika? Svaziland? Nei, ikke Sudan, selvfølgelig. Men, Somalia? Et eller annet med K. Somalia hadde også vært over det. Jeg tror jeg hadde gått for Somalia. Tanzania. Tanzania. Der er det fint. Det er fortsatt u-land, men det er ganske fint der. Ja, ikke sant? Veldig, veldig fint der. Ja, der vil jeg jo vokse opp. Ja, jeg tror jeg går nok for Somalia, jeg. Strendene der er jo fantastiske. Det har jeg sett i Black Hawk Down, den filmen. Flate for noen strender. Er det Mogadishu det er nede i der og krig? Eller de drabantbyer til Mogadishu. Men ville du vært sjørøver da, hvis du hadde vært fra Somalia? Klart jeg ville det. Du, altså, kan du være fra Somalia nå? Praksisplass som sjørøver du da, vet du, Bjørte. Ikke sant? Du, jeg synes vi skal gå videre. Absolutt. Og vi har fått en del tilbakemeldinger her om at... tilbakemeldinger trenger vi ikke ta nå. Vi kan ta spørsmål nå. Beklager det. Skal jeg ta et spørsmål da? Ja. Ja, det er et spørsmål som har kommet, det er et todelt spørsmål, og det er fra Reidar. Ja, vel. Hei, Reidar.
Ja, vi pleier vel å hilse på folk som sender inn... Jeg tenkte på grøten med en gang igjen nå, beklager. Ja, og Bitten og alle de andre karakterene da rundt... Ja, nok, unnskyld, beklager. Hvordan tror dere det går i stortingsvalget til høsten, og hvordan uttaler dere entrecôte? Og der svarte jeg vel på det siste spørsmålet for min egen del. Ja, du uttaler jo entrecôte, Bjørte. Gjør du ikke? Ja, det stemmer det. Ja. Jeg hadde tenkt å holde tyst om det nå. Ja. Hvordan uttaler du det? Entrecôte. Entrecôte, ja. Det er, jeg vet at det feil, men jeg liker å ut... Akkurat som vår mor sier gramasjer til gamasjer, ja, så sier jeg entrecôte til entrecôte. Ja. Hvordan tror du det går i stortingsvalget til høsten? Jeg kjenner en som sier safaner i stedet for fasaner. Det... Men det er barn. Nei, jeg har hørt om noen som sier legitimitasjon også. Ja. Men hvordan jeg tror det går til stortingsvalget til høsten? Vet du hva? Jeg vet ikke. Jeg håper bare at Pass. Siv Jensen ikke klarer det. Altså, dette er veldig kjedelig og politisk korrekt. Hva er det død? Er det, hva er det, hvorfor sier du sånn? Jeg stoler ikke på Siv Jensen. Jeg beklager, hun har like mye sånn her fettlaget fjeset som Paul T. Jørgensen. Ja, hun har faktisk akkurat type sammen. Ja, det betyr at hun skjuler et eller annet. Ja, hun skjuler politikken sin. Jeg tror det blir en samlingsregjering. Samarbeidsregjering? Er det det heter, ja? Ja, samarbeid. Samarbeid. Skjønner du hva han mener? Ja, det er ikke så rullerer. Unnskyld! Med Høyre og Fremskrittspartiet. Og så kommer KrF dilt nett. Jeg tror at det politiske parti med Atle Antonsen og Johan Golden kommer til å gjøre det bra. Jeg tror de er opptatt med DDR-turneren sin. Kødder du? Nei. Hvordan var det du uttalte det? Entrecôte? Entrecôte. 1987 kodoresepsjon, rrkrøllalfa.nrk.no Vi står et spørsmål snart. Nyheter her i NRK P3. Før det, Red & Chili Peppers Around the World! Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Jamata! Og deres nydelige låt Valley Boys i radioresepsjonen på NRK P3. Jeg sitter her, eller Bollekongen sitter her med gammeren, like nanbrød-ekspert. Ja, fortsatt. Det er gammelt kallenavn. Ja, det er det. Er du, har du spiser mye nanbrød nå om dagen? Rett som det. Du gjør det, ja. Fantastisk. Ja, du har også mange andre kallenavn som jeg ikke akkurat kom på i farten. Edvard Shevardnadze kaller du det vel også? Lille Leslie. Det er ganske gammelt det også, ja. Tore Sagen går også under mange navn. Linseprinsen. Det er riktig. Brillefan. Ja, Brillefan var det den periode. 110. Kjekken er det blitt. Ja, det er det å finne på selv, så ja, det gjelder ikke. Og det er mange andre ting også. Søviknes. Søviknes, ja. Ja, for når jeg barberer meg, så får jeg samme type hake som han. Ja, men det er bare noe du føler, Tore. Alle som har hatt skjegg... Alle følte det rundt meg også. Ja, men alle som har skjegg og som barberer det vekk med jevne mellomrom, vil føle seg som Søviknes. Men hva er det Søviknes har gjort for å få denne permanente nybarbert følelsen? Jeg vet, han har nok litt innsunket hake. Han har det faktisk, ja. Ja, han har det faktisk. Basse, ja. Bollekongen. Potifar, som du også ble kalt. Du er så glad i den snacken da du var ung. Du er fortsatt glad i den snacken, jeg nevner. Ja, det som nå heter Superchips. Akkurat. Ja. Er det Potifar? Ja, det er X-Potifar? X-Potifar er Superchips også. Vi har fått mange tilbakemeldinger. Nå kan jeg snakke om det. Ja. Om at ukrainere er Polens polakker. Nei, er det sant? Altså, når Polen vil ha billig arbeidskraft, så går de til Ukraina. Det er godt å høre at de også har det sånn i Polen, da. Så ja, det er godt å høre. også et rykte her, som en lytter har sendt inn på SMS, at jordbærplukkerne i Polen, det er kinesere. Nei, du skulle si. Ja, så det er litt kinesere og ukrainere er da polsk. Men tar de silkeveien til Europa, eller flyr de, eller hvordan kommer det seg billigst mulig til Europa? Tar vel litt for langt. Akkurat den silkeveien tar litt tid. Den silkeveien er jo helt jævlig, har jeg hørt. Nå... Den anbefaler jeg ingen å gå. Ja, men det er så mye fint å se på. Jeg har sett en tv-serie om silkeveien. Det er utrolig mye fint å se på. Du anbefaler den godeste, han... Attenborough. Ja, ja, men han slemme, han hersker den der. Og Genghis. Genghis, ja. Er det du som blir kalt Genghis også, Gjørte? Eller hva er det som blir kalt Genghis? Det er best privat, tror jeg. Jeg tror ikke vi har sagt det på radioen da, men jeg kan si til alle lytterne at vi kaller Bjørte Genghis vanligvis. Men du anbefaler Silkeveien? Ja, hvis du har god tid, altså, men hvis du skal rekke jordbær-sesongen, så er det nok bedre å få en billig flight med... Nå skulle du begynne å gå i fjor, for å si det sånn. Skulle ikke årets... Ja, det er sant. Jo da, jo da. Ja.
Ok, radioresepsjonen, det lettbeinte alternativet her på NRK P3, en motvekt til alt det meningsfulle som er på de andre kommersielle kanalene. Vi skal fortsette med vår spalte, der vi tar imot spørsmål fra dere lyttere, og send oss gjerne dette på 1987, kodord resepsjon, eller på rr@nrk.no. Men det er jo en spekka time, det skjer mye mer enn det du sa der. Ja, spekka time, kiling og så videre skal foregå. Men før alt dette, Beyoncé og hennes dagdrømming om å være en gutt. Nei, det er det ikke. Unnskyld. Dette er en helt annen sang. Hallo heter denne. Hallo. Hallo. Radioresepsjons postkasse. Veldig mange gode og dårlige spørsmål kommer inn til i innboksen vår i dag. Og jenter, ja, jeg ser at du din eldste av jentene våre. Du løfter hovene dine. Du løfter de gamle krokete kvinnefingrene dine. Hva er det du har lyst til jeg å si, Bjørn? Jeg skal ta et ganske godt spørsmål, som jeg tror jeg vet svaret på også. Det kommer ifra en tynn mann, og han spør hvorfor har så mange han sier feite eller tjukke damer da liten sekk på ryggen. Han kunne ha sagt hvorfor har så mange korpulente, ikke sant, for ikke feite damer. Men han er sikkert jobber ikke som diplomat, det er de aller færreste som gjør, og derfor er han unnskyldt. Jeg tror at svaret på dette spørsmålet er rett og slett at det her er snakk om en optisk illusjon. Fordi at jeg tror at de går nok ikke med spesielt små sekker. Det er bare det at sekkene virker veldig små. Jeg er ikke enig i det. Jeg er ikke enig i at det er en optisk ordentlig, ordentlig tjukke damer som har en, altså da snakker vi om det ser ut som en lommebok på ryggen, bare med stropper over skuldrene. Lange, lange stropper som da går rundt. Ja, og jeg tror det har noe med at de prøver på en måte det går jo mot sin, altså det er ikke sånn, de prøver å gjøre noe som de prøver å gjøre seg nett og små. Ja, det er det de gjør, men da burde de jo hatt en kjempestor sekk, akkurat som du da sa, de burde ha en 200 liters tursekk. Da hadde de sett ut som bittesmå nette jenter, men så har de altså misforstått hele poenget og tatt på seg denne lille lommeboken. Ja, det er rart, altså, for det er jo sånn, jeg har også sett flere korpulente kvinner, og menn for så vidt, som har på seg veldig, veldig trange klær, altså små klær, alt for små klær, for da kanskje å skape en illusjon at man er faktisk tynn som en strek, men det skal jo sies at det var vanligste trikset er å ha på seg svære, posete, baggy klær for å da se ut som en liten sprett. Svære slagstøvler, diger sekk, en kolossal sydvest eller noe sånt. Så regner det, ja. Og hvis du klarer å sette deg på en bitteliten knaller til tillegg da, så er du, da ser du ordentlig liten ut. Det kan du bare være helt sikker på. Nei, det er rart det der altså. Men til dere tjukke damer, korpulente kvinner, prøv en større sekk. Altså ikke så veldig mye større, men kanskje litt større. Og så se hvordan det går. Få noen til å ta bilder der bakfra, og så legge det ut på internett. Og se hva folk bestemmer om du ser tynn eller tjukk ut. Jeg speiler meg alltid når jeg prøver sekk. Har du dobbeltspeil? Kan du se deg bakfra? Har jeg dobbeltspeil? Det må jeg si nei på, men det er ofte speil i butikker der sekker kjøpes. Ok, ja. Er det speil i butikker der sekker kjøpes? Det har jeg faktisk ikke fått med meg, men du har sikkert... Der sekker kjøpes? Kan? Speil ofte er. Ja, det blir ikke den samme svungen over det alltid. Nei, ikke alltid, men noen ganger så glimter vi til. Ja, jeg kan godt ta et annet spørsmål her som kommer inn fra Otto. Hei, Otto. Og han skriver, jeg lurer på en ting. Ja. Hvilket er det styggeste dyret som dere vet om? Det er litt morsomt. Ja, det er interessant sikkert for folk å vite. Ja. Den der lurekatt-greien din. Luremusa, er det noe? Det heter ikke lurekatt, det heter ikke nok luremus, men det er vel ikke et dyr det. Jeg må si at jeg tror luremus er det styggeste dyr jeg vet om. Eventuelt høne eller bever. Lurebever eller lure? Nei, vanlig bever, helt vanlig bever. Ok, lurehøne. Lurehøne. Vi ser. Det er ikke morsomt det. Dette her er vel egentlig for AM-båndet. Jeg synes... Nei, hva skal man si? Jeg synes jo... Jeg synes nok bever, jeg. Jeg tror jeg synes bever, ja. Altså, du er på bever du også, men du har bare ett. Hva synes du også, Anne? Bever, høne eller luremus? Må jeg velge mellom de tre? Nei, du kan velge elgen. Snikekatt, kan du... Jeg synes fjeset til elgen...
Fjesdelgen er veldig lite graciøst. Altså. Ja, men, er veldig når, når du ser hele elgen, så ser den ganske kul ut. Med horn og... Ja, med estetisk, ja, som du sa. Men bare fjeset til elgen, synes jeg synes det er ganske stygt. Så det styggeste dyret du vet om er fjeset til elgen. Uer også ganske stygt. Fælt og brosme, ikke minst. I hvert fall når de kommer opp til overflaten, for da kommer jo lungene, eller hva pokker det er for noe som kommer ut av kjeften på dem. Altså. Da får du det verste ut av dem. Asj. Dere begynner å bli tomme nå, gjør det? Jeg legger på brosme i tillegg til de tre andre jeg har. Jeg forstår. Rekker vi et spørsmål til? Synes ikke uer er så stygge, egentlig? Nei, jeg er enig. Taliban-Trine stiller et spørsmål her på SMS. Nei, hvilken seimen er best? Eller hvilken seimen, da? Hva mener du med spørsmålet? Ja, de, altså, i orkesteret. Da er det mokkelbost, i hvert fall. Men kaller de seg altså, forskjellige seimen? Jeg er rød seimen, jeg er vokalist, jeg er gul seimen, spiller trommer, eller bruker de fornavn på hverandre? Jeg tror det er internt i bandet, men de er jo, prøver jo å ha en slags goth-image, da. Ja, ja nettopp. Nei, jeg synes nakne seidammer synes jeg er det beste. Jeg synes jeg er ikke så særlig glad i seimen i det hele tatt. Nå snakker jeg om godteri. Nå fader vi ut. Ja. Og det er greit. Du har ikke noe mening, Bjørte? Nei, jeg har ikke noe mening om det. Hadde vi hatt et skikkelig selskap bak oss her nå, så hadde de klippt vekk slutten på denne praten her, tror jeg. Nei, det tror jeg. Det er det selskapet vi ikke vil ha, ikke sant? Ok, ja, nettopp. Kan du si hvilken seimann du liker? Ok, vanlig seimann. Hvilken farge, da? Er det så mange forskjellige? Vanlig seimann, hva er det for? Jeg kjenner ikke til alle disse typene. Er det så mange forskjellige? Det er farger, da. Fargen i alt. Grønn, okay. Rød. Grønn liker jeg ikke. Jeg liker best gul. Gul. Ok. Gul, altså. Ja. Nå tok programmet seg opp litt. Ja, nå gikk det opp igjen. Ja. Veldig bra. Jeg er ikke enig. Vi skal, nå går det opp uansett, for nå er det Guns N' Roses og deres Welcome to the Jungle i radioresepsjonen på P3. Ja, det var gamle kara. Ja. Jaha, det der med Foot of the Mountain. Er det venner nå, eller hvordan er det interne forholdene i Aha om dagen? Så irriterende det der forholdet mellom de tre. Kan de ikke bare, jeg har aldri sett et bilde der liksom holder rundt hverandre og liksom klemmer hverandre og sånn. Nei, da skal du tilbake til 80-tallet altså, for å finne det, tror jeg. Ja. Som alltid, han der, Morten har ikke vært sånn outsider og ingen som skjønner hva han sier, og så jeg tenker på, ja, han er jo nydelig som en sydenprins. Ja, men han er jo sprø i nøtta si, så vet jeg, har forstått. Mens ja, de andre er sånn jævlig jordnære, er det sånn? Ja, det er jo sånn. Altså, han okay, er en healer som passer på han og trykker på han. Og, en sånn healer. Ja, ja. Ja, jeg skal arrangere mest jordnærhet, jaha. Mm. Ja. På tredjeplass, Morten Harket. Mm. Minst jordnærhet. Minst jordnær. Og så andreplass, Mags, Magnus Rommen. Fordi han er kunstner. Ja, fordi han er ikke så... Altså, jeg synes bare Paul Voktus er den mest jordnære. Ja, min liste er identisk med din, Steinar. Ja, og så er din liste. Jeg skulle ønske at min liste så annerledes ut, men det gjør den dessverre ikke. Og så er det jordnærhet i vår redaksjon da? Kan jeg si hva jeg synes? Ja, ok. Bjørte, mest jordnær på tredjeplass. Mest jordnær? Ja. Altså minst, men nå har det byttet om. Nå er tredjeplass mest jordnær nå. Fordi den mest jordnær skal være okay, på førsteplass. Ok, førsteplass da. På tredjeplass... Tore, minst jordnær. Jeg er minst jordnær, jeg er jo så jordnær som at det hjelper. Andreplass, Steinar Sagen. Og Bjørte er mest jordnær. Nei, Bjørte har jo aldri vært jordnær. Min er identisk med Steinar. Jeg vil ha Steinar på topp. Mest jordnær. Og så for å vise hvor jordnær du er. Og så vil jeg ha meg på andre plass. Hvor er din liste, Tore? Min liste er at Bjørte er desidert minst jordnær. Han bare rever, og ingen klarer å komme ordentlig inn på han. Okay. Du er på andre plass, fordi du også er litt falsk til tider, mens jeg alltid er meg selv. Og jeg er alltid ærlig. Ja, er det sant? Fy søren. Jeg skal snikfilme deg en gang. Skal vi se hvordan du egentlig er. Snikfilm meg da. Husk at du er skrudd til, altså din radiokarakter er skrudd til 15-20%, Tore. Ja, men alle meningen jeg har, og alt det jeg sier, og alt det jeg forteller lytterne, det mener jeg oppriktig, selv om jeg har skrudd til litt grann. Ja. Men det er jo manusbasert, Du er skrudd til 200%. Nei, stakar, han har ikke skrudd til 200%. Nei, det var for mye. Ja, det synes jeg også var mye. Ja, kanskje 30 da. Ja, ikke, altså, det er mye. Ikke 200%, det var et spark i banen. Hvor mye synes du jeg skrudd til da? Ja, 7-8%. Oh, ja, ikke, selv om lytterne ikke liker meg, så tror jeg det er ganske enig at jeg er den mest jordnære. Det er mange som liker deg, Tore. Jeg synes ikke vi skal sette hverandre opp mot hverandre, egentlig. Det var dumt av meg å begynne med denne listene. Men hvis vi kan gå tilbake til det med Aha, så tror jeg at det er litt sånn, de ser på det som en jobb å spille det bandet der. Ja. Så de har ikke så mye med hverandre å gjøre. De kommer 9 på jobb, og så skriver de denne Foot of the Mountain, og så går de hjem og spiser middag 16:00. Og de trenger ikke like alle de som de holder på å jobbe med, ikke sant? Lunsj sammen da? Jeg tror Morten han har med seg lunsj, ferdig helbredet til i en plastboks.
som man spiser alene. Ja. Nok teorier, nok teorier fra oss her i radioresepsjonen. Vi går til Delillos og Ida Maria. Snart får du møte Subaporn. Denne sangen heter Flink. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Radioresepsjonen, det er Steinar. Hvem er det som er så flink til å spille på fela siden? Hallo? Porti! Det er Superporn som ringer! Jeg ringer fra Thailandland, Norges beste thai-restaurant og takeaway! Hei, Superporn. Har du begynt å spille fele, du? Ja. Kan jeg få prøve å gjette hvordan det henger sammen, eller? Ja. Du har vært cateringansvarlig for den norske Grand Prix-delegasjonen i Moskva. Og så har du og Alexander Rybak en avtale med hverandre som går på at han lærer deg å spille fiolin, mens du suger han på jevnlig basis. Er det riktig? Potti! Det var korrekt omando, eller? Det var det! I tillegg har jeg kjøpt meg bunad! Har du kjøpt deg bunad også? Hvordan bunad da? Pukete-bunad da, eller? Nei, humorpusen! Gudbrandsdals bunad! Nå er jeg snart norsk! Ja vel, er utlendingsdirektoratet enig i det, eller? Nei, jeg har sugt samtlige byråkrater i UDI, men de kyniske kusene nekter å gi meg oppholdstillatelse, så Potti! Ja? Vil du avbestille en nummer 12? Noe mai fra Hong Kong. Skampi med asparges, sukkererter og vannkasanja. Med chili stekt på wok. En satay-killing og to våluler til 100 kalorier. Ja, det vil jeg gjerne avbestille. Ok, men vil du ta imot min kjærlighet og min hånd som jeg så ydmyk rekker deg? Nei, det vil jeg ikke. Vil du ikke gifte deg med meg i Jesu Kristi Gud og den hellige ånds åsyn, som den gode protestanten du er? Vise din kjærlighet til meg ved å inngå et langt og lykkelig proforma ekteskap? Jeg takker høflig nei, ja. Hvorfor ikke? Jeg som kone er midt i blinken for deg, Potti. Jeg kan ta telefonen, stelografere dine brev, danse på ditt fang, vitse, sketse, tegne, suge, danse, sette palmevin. Vi kan reise til ferieparadiset Phuket og kjøpe bukser til deg. Billig, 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 billig skredder i Thailand. Ja, det er billig skredder der, ja. Du, jeg har ikke så veldig lyst til det. Da har jeg ikke noe annet valg enn å legge ut et manipulert bilde av deg, hvor jeg suger deg i rallkattelia for 300 kroner og publiserer på Facebook, og nå også på Twitter. Du er på Twitter også? Ja! Slår ikke alle disse bildene tilbake på deg også, Supa? Nei, du ser bare bakhodet mitt. Det kan være hvilken som helst tida med det. Bildet av deg, derimot, er kristallkart. Supa, vær så snill. Ja! Hører du på P3? Green Day, Know Your Enemy i radioresepsjonen på NRK P3. Det er norsk rikskringkasting altså, ja. Hvis det er noen som lurte på det. Og P3 betyr program 3. Program 3. Og dette er den såkalte supertirsdag. Ja, det er det såkalte supertirsdag. Supertirsdag. Jeg har bare lyst til å nevne det når jeg ser noe interessant på internett. Ja, det må du bare si fra om. Det er kult å nevne. Og det er, for vi er jo alle tre fans av Sopranos, denne fantastiske HBO-serien som har gått sin seiersgang rundt omkring i verden. HBO, eller det viste vel siste episode i 2007 faktisk, det er akkurat, så gammelt. Så lyst, men nå skal det altså lages hele to Sopranos-filmer. Nei, det var det jeg fryktet skulle skje, for det hadde jeg ikke noe særlig... Ja, jeg stempler ikke den, Stempler den da? Nei, fordi jeg synes det rundet av på en så elegant måte. Ja, at jeg ikke ønsket å se noe mer, og særlig ikke en film. Altså, alle episodene var jo en liten film. Ja, men det var elegant avrunding, jeg er enig i det. Men du har jo da tolket det som at Tony Soprano blir drept, tydeligvis. Jeg er jo den siste. Jeg antyder at de tar ut hele familien. Jeg. Altså, David Chase sier at Tony Soprano ikke er død, og de som tolket det dit hen, altså ved å se siste episode av Sopranos, de tok det altså feil, for nå kommer det altså to Sopranos-filmer, og de begynner innspillingen om halvannet år. Jeg mener at de antyder at de ble drept der, men så har de laget en så tvetydig slutt der, at selvfølgelig at når de ser at det er mulighet for å lage noe mer, så kan de unnskylde seg med at han ikke var død. Da. De tenker business, ikke sant? Hollywood vil alltid tenke business før... Altså, pleasure.
De tenker jo på business. Jeg mener jo at da filmselskap-representanten til David Chase, denne skaperen, mm. han er av den ikke så kule typen. Han er sånn, hvis du har lyst til å avslutte Sopranos her, så gjør du det, Chase. Ja, ja. Mens han sier sånn, faen, mjelk da, herregud, du må jo bare kjøre på, folk digger det greiene der. Ja, men hvis man digger, det er mjelkebart, mener jeg da, og jeg synes, jeg tror ikke det er nødvendigvis de to filmene kommer til å bli revva. Jeg tror det kommer til å bli kjempegøy å se hele Sopranos-familien igjen. Jeg mener at det ikke er mjelkebart. Tror du han er bro til han, Chevy Chase? Han... En av mine favorittkomikere, faktisk. Ja. Jeg så den Fletch? Vacation her på, det var vel i helgen? Fanta, ja. Vet du hva? Jeg elsker Chevy Chase. Ja, jeg er kjempebra. Fabelaktig, morsom type. Ja, han er faktisk det. Fy sånn, de Fletch-filmene synes jeg er knallmorsom. Ja, når han kler seg ut i 80-talsklær i filmen Hjelp, vi må ta på ferie til Europa, fordi de blir fraradet alle pengene sine, men de får penger fra forsikringsskapet, eller i anførselstegn, så jeg ikke røper hva som skjer der. Men, i hvert fall, og da prøver de noen italienske moteklær, som er så kostelig. Ja, er, da, vet du hva, da koser jeg meg fælt. Ja, han er jo da... Men jeg tror ikke han er i familie. Nei, okay. Nei, det er ikke familie, nei. Synd. Nok om det, vi skal snart til et av høydepunktene i uken, nemlig radioresepsjons store kilekonkurranse. Mm-hmm. Det er Bjarte Paul Tjøstheim som skal kiles i dag, og kan ikke du fortelle lytterne, hele Norge og folk som også hører på i andre land på, via nettradio, hvor er det du skal kiles i dag? Jeg skal kiles på, eller under, eller i knehasene. Det blir spennende. Det viser seg at det er et ganske sensitivt område for mennesker, for du holdt ut helt gjennomsnittlig lenge siden her. Ja. Nesten det samme som under armen og under føttene. Ja, det er jo beinas underarmer, kan du si. Det kan godt si at det er beinas underarmer. Eller under armene på beina. Ja, hvis man hadde satt beina på overkroppen, så ville jo da knehasene vært akkurat der hvor albuen er. Da ville han også, også hatt hår i knehasene. Rart man ikke har hår i knehasene. Ja, det er det. Mm. Jeg gjetter på at i et sted i Sør-Øst-Asia så er det født noen med ben i stedet for armen, altså flyttet de forskjellige lemmene. Hvor lager ikke TV-Norge en dokumentar om hvor de som har hår, ja. Hår i knehasene, lurer jeg på. Før vi skal møte dine knehaser, Bjørte, er det jeg som skal kile deg? Ja. Ja. Så skal du få høre Linkin Park og deres nok så utrolige single, Numb. Er dette fortsatt nu metal? For jeg er enig med at nu står for new? Jeg tror det er nu metal, ja. Det er en sjanger, dette, Tore. Åja, det er ikke en tidsbegrensning, nei. Nei. Jeg ler, men det betyr ikke at det er morsomt. Hei! Hvor er du kilen? Jeg er mest kilen under armen, jeg. Hei! Radioresepsjons kilekonkurranse. Åja! Bjørte, du har nå jeansen nede på anklene. Ja. Og dette ser jo veldig bra ut da. Har en matchende bokser på meg som står både til buksa og t-skjorta. Får jeg se, lårene dine er jo ikke så skadede som jeg hadde regnet med. Nei. Du ser her på baksiden. Der har du noen skader. Noen skader. Skuddskader fra vår softgun. Ja, det er bare apropos når vi er inne på dette med knehasene, så sier Per State her, han vil at vi skal si Hyper State når vi sier hei til han. Hei. Han skriver til deg, Steiner. Hei, idiot. Har du hår inni albuen? Nei, mener, det har jeg ikke. Nei, du har ikke det. Og det er jo sånn at hvis du da hadde byttet armer og føtter, hvis de hadde byttet plass, så ville du fått kjønnshår under armene. Og så ville du fått, ikke så mye hår kanskje i albuen, men hår... Dette er litt vanskelig for meg. Jeg skjønner hans bekymring. Ja, for det er en bekymring vi snakker om. Det er en bekymringsmelding. Jeg synes bare at det er... hva heter han for noe? Per State, vi prøver hver eneste dag å lage lettbeint underholdning. Og ved å lage bilder i hodene til dere lyttere, så prøver vi å få dere til å kanskje knise, synes det er litt artig. Og hvis, når du da kvarulerer og ødelegger dette morsomme radiobildet med hår i knehasene, så er du med på å rive ned dette imperiet vi har prøvd å stable på beina. Nå må du ikke bli sint, Steiner. Nei, jeg er ikke sint, jeg prøver da. Ja. Jeg er enig med deg, Steiner. Jeg synes at Per State kan prøve selv å lage to lettbeinte timer hver dag. Vi ser jo mange faktafeil som dukker opp da. Ja, det er plenty av ledig sendetid på AM-båndet. Åja! Oh, ok, jeg klarte å holde ut i 6.72, og da jeg ble kilt i knesene forrige uke. Om du husker, hadde du litt bøy i knærne, eller hadde du låst knær? Kan du låse knærne dine sånn? Jeg er som en pitbullterrer, jeg kan låse knærne mine. Kan pitbullterrerne låse knærne sine? Nei, jeg kan låse kjeven. Kan det visst nok? Nei, jeg har hørt rykter om. Det er ikke noen faktaopplysning, det er bare jeg har hørt rykter. Det er jo ikke, du er jo ikke noe buldrebass, du Bjarte. Det ser man jo når du tar av deg buksa. Ja, men er det lov å si det?
Det var veldig privat. Vil du sitte på huk foran meg, eller stå bak meg? Ikke si sitte på huk foran meg. Jeg kommer til å kile begge kneasene dine, Kjøstheim. På en gang, ja. Er det lov det? Jeg teller ned. Nei, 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 nei. Jeg skal ta mikrofonen nærmere da. Jeg teller ned a la Brita Garden i kokkekamp. 3, 2, 1, kil! Nei, kom en gitt. Det var det verste stedet. Det verste stedet jeg har blitt kilt. Det var helt forferdelig. Det, det var helt forferdelig. Ja. Nei, det var, tiden var jo ganske imponerende. 8 sekunder og 1200 8,12, ja. Nei, det var bedre enn meg, så det kan jo se ut som jeg må ut og kjøpe gav igjen. Ja, for de som lurer på hvordan det fungerer videre, så er det altså den som taper da etter en 3-ukers syklus, altså sammenlagt etter 3 uker, som er nødt til å gå ut og kjøpe en gave til 500 kroner og gi det til en lytter man aldri har møtt, og det er jævlig surt. Det er, vet du hva, det er surere enn man skal kanskje tro. Man tenker jo, altså vi elsker jo dere som hører på og våre lyttere, men det å drive og kjøpe gaver til 500 kroner og bare gi det til en av dere, det skjønner dere sikkert. Ja, det er helt kult, sånn rett etter lønning så går det, fungerer det fint, men at når du får den spellen der på slutten av måneden, eller for rett for lønning, så river det. Ja, det river, sånn heter det. Det river. På Rønneberg heter det det. Det river skikkelig. Vi takker for oppmerksomheten angående kilekonkurransen. Nå skal vi høre norske Donkey Boy med deres nydelige låt Ambitions. Du hører på radioresepsjonen på P3. I'm already starting to fade. Tore Sagen der, sammen med Donkey Boy og deres Ambitions. Vi glemte vel i sted å si 1000 milliarder takk for alle som har bidratt til SMS og via e-post til vår postkassespalte. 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 Men det mener vi altså. 1000 hjertelig takk for alle som har bidratt på en eller annen måte, eller som bare sender grove ting, Send gjerne grove korreksjoner ting, altså. På hva vi sier. Altså alle som sender inn skal ha takk. Eller humør. Skal takk ha. Jeg kan ta en bitteliten ting til. Kjetil har sendt oss en mail. Vi snakker om uvennskap i AHA. Kjetil mener at uvennskap har hele tiden vært mellom Magne og Pål, mens Tåkefyrsten har vært lime i trekanten. Tåkefyrsten, Morten Harket, har vært lime i trekanten. Men så er det sant? Jeg skulle ikke tro at en så sprø fyr kan være lime i en trio. Nei, jeg tror nesten ikke noe på det. Kanskje ikke de er så jordnære de andre likevel. Nei, det vil vise seg. Ja, vil det? Nei. Vi er snart ferdige. Ja, vi kommer også i skade for å snakke om Sopranos. Ja, men herregud, da får du sånn idioter, jeg er ikke ferdig med å se Sopranos enda. Nei, jeg har ikke sett siste sesong. Altså, hvis du ikke har sett Sopranos enda, vet du hva, da er du så treig at det er ikke interessert da. Og da, da driter du i hvert fall i hvem som dæver eller sånn på slutten. Men altså, ja, jeg vil ikke si noe mer om det. Nei, men det går an å kose seg med Sopranos selv om man vet Sånn cirka hvordan det slutter. Så cirka hvordan det slutter, ja. Det mener jeg, ass. Jeg skal se alle sesongene en gang til. Jeg tror Tore får han i dag, ikke? Nei, det var steilert i dag! Åh, jeg har altså skruet av den sjokkmaskinen. Ja. Det er det du driver med. Du skrur den på av og på. Nei, altså, nei! Legger randomheten. Nei, legger ikke noe randomhet. Legger randomheten, ja. Jeg har altså ikke fått sjokk på 1,5 uke. Bakside lår. Jeg tror ikke var ekte. Nei, jeg tror det. Pie-hole. You old ugly man. Fy søren, det var ganske godt. Du kommer med påstander som er så falske. Din slemme fyr. Din slemme fyr. Jeg er helt enig i det. Jeg så at den gikk rett hjem, den, altså. Skal vi... Nei, jeg kan minne om at vi har en nettside. Jeg har jo lovet å legge ut oppskrift på den nydelige kesambaserte potetsalaten som jeg lagde i går. Den er veldig, veldig god. Jeg kan ta den, skal jeg ta den kort hva den inneholder? Ja, gjerne, det er bare kjapt. Ja. Vårløk, kesam, poteter selvfølgelig, gressløk, sennep, salt, pepper og sukker. Jeg lurer på en annen ting. Kan du love at du i morgen forteller den morsomme nudiststrand-historien, eller vitsen, som du fortalte meg her for et par dager tilbake?
Slik at vi har noe ertemetel i morgen. Ok, jeg kan fortelle den vitsen. Den er ikke så... Den... Jo, kom igjen, Putti. Den er sikkert bra. Jeg kan fortelle den i morgen. Ta den i morgen, det synes jeg. Vi har også en podcast som er mektig populær. Den mest populære i Norge. Hvis, ikke for å skryte, men det er den, faktisk. Faktisk. Og hvis du er helt ny lytter og har lyst til å begynne å abonnere på den, så kan du gjøre det ved å gå inn i iTunes og trykke på podcast-knappen. Og så kan du trykke på subscribe ved siden av radioresepsjonen. Eller du kan gå inn på nrk.no/podcast. Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.